Velkommen til offisiell byggestart for den nye kommunale barnehagen på Lindås. I 2021 så skal det stå en flunkende ny barnehage her bak oss. For barn, føresette og tilsette så er det en ny hverdag når Kålås barnehage skal erstattes med helt nytt bygg. I dag er Kålås barnehage delt inn i to separate bygg. Det at hele barnehagen nå blir samlet betyr at barna vil få være i lag i samme bygget. Søsken vil nå kunne treffes lettere i løpet av barnehagedagen. Og i tillegg så kan foreldre levere og hente søsken på samme plass. I dag er en milepæl for Lindås, og det er stor glede å få lov å smelle av den første salva. Åsane Byggmesterforretning AS er totalentreprenør for prosjektet, og de er klare til å sette i gang med byggearbeidet. Gratulerer med dagen til vår flinke entreprenør og til alle på Lindås. Og herved erklærer jeg byggearbeidet på Lindås barnehage for starta.